markeres på den måten, mens din leste veldig fint bare den flyginga. Kanskje det også funker på din hund, det vet jeg ikke. Men det noe du må teste ut litt, og samme som Sissi må trene på den siden. Ja, hun gjør kjempebra ting med sin hund. Hvordan du viser det individuelt. Bra! Jeg vet ikke, du sa du hadde den andre. En ting til, Sissel, store hunder mye lenger i lufta enn små mellomhunder også. Ja. Og der taper i lufta taper man ofte. Ja, ikke sant. Så den blir landet lenger bak. Det strått. Den gikk så bra der nede. Ja. Ta deg 2 tyskere nå. Ja. Klar? Kom. Det bra, det. Han går, altså. Ja, det var bra. Det dritmoro å se på. Ja. Ja, men da må du tenke. Det kan være det som selger flere på det. Ja, der ser du. Ja, kom igjen. Drikke. Ja, da går jeg bare rett ut. Ja. Jeg får med sånn smak som skal være lett å drikke. Gå! Jeg tror det 5 minutter igjen.